Ja, riktig god morgen. Det er en nydelig dag i Merida. To dager til 17. mai bare. På 17. mai da får jeg besøk av min nevø, så da må vi til Malaga for å hente han. Ikke mer enn 42 mil hver vei, så det er ikke noe problem. Vi kunne godt tenkt oss litt kortere avstand til flyplasser, så jeg må jo si det da. Men sånn er det. Ja, hva denne bloggen kommer til inneholde, det må jeg si at jeg har ikke så voldsomt mye peiling på. Fordi at jeg har ikke begynt å oppdatere meg enda. Nå skal jeg se på Gabbas blogg. Ja, det er den gode, gode starten på dagen. Det å se hva min venn Gabriel. Se, han tar til og med værmeldingen min, så der. Trenger ikke gå på spesialsider for å finne værmeldingen. Det er musikkvideoer og mye fornuftig tekst. Ja. Nei, dere får se selv. Det er en meget bra bloggside, altså. Den er til å bli godt humør av. Ja, så vil jeg jo bare anbefale deg å komme deg over på ETV-nettverket. All Friends in ETV. For se her. Nå verker ikke dette på pad, altså. Dere må se det på PC. Pad er noe dritt på akkurat det området. Men her ETV Livestream. Det ligger på forsiden. Men altså, på grunn av at dette er pad, så får du ikke sett videoene. Så, det er litt dumt. Det eneste negative med pad, det er at du ikke kan se livestream på det. Det skulle jeg ønske at Apple kunne gjøre noen ting med. Altså, jeg kan ikke begripe hvorfor skal det ikke være lov å se livestream på en pad. Altså, ikke kom og fortell meg at det ikke er mulig å løse det, hvis dere vil, Apple. Det går fint. Nå får vi se hva annet som skjer. Jeg har ikke anelse om hva som kommer som neste klipp her nå. Det er ikke planlagt enda. Den som ikke visste det fra før, ville vel aldri klart å tippe at dette var midt i en by. Det er for så vidt ganske fint, altså, men her på denne plenen her, er det mer enn normalt å stå og ta bilder av akvadukten? Og nå er den faktisk skjult av en, ja, skog er vel å si, ta det litt hardt da. For det er jo bare en rad med trær. Men den står jo langs hele vannlinjen og gjør at det der er betydelig dårligere siktlinjer til akvadukten enn hva det pleier å være. Nei, parkvesenet må komme og fjerne dette her. Hjelper ikke at det ser fint ut. Jeg vil ha det vekk. Dette her å høre på NRK Alltid Nyheter, som nettopp har sendt et klipp fra Svensk Radio, som da, jeg er sikker på at de færreste får det med seg, men altså, NSA sin største medspiller når det gjelder overvåkningen av internettet vårt, er faktisk svenskene. De er helt sprø, de gjør til og med ting som amerikanerne selv ikke tør gjøre. Det gjør svenskene for NSA. Så nei, svenskene er ikke våre venner og bør ikke omtale oss som broderfolk når de holder på å gi internettinformasjonen vår til NSA på den måten. Fy Fabian Stang, du er jo faktisk rett og slett helt utrolig. Du vil tvinge gjennom et OL i Norge til tross for at ingen i Norge vil ha det. Fy Fabian Stang, det hadde jeg aldri trodd om deg. Begynner å bli mer og mer skuffet over Høyre, altså. OL i Norge, vi vil ikke ha det. Egg. Ja, hadde det vært påske, så hadde det sikkert vært viktig med egg. Men denne diskusjonen som du hører i dag om egg, eggedosis, det er da sukker i, det er ikke noe særlig bra. Fløtekager, det er ikke noe særlig godt. Det er ikke heller er noe særlig sunt. Så den der aksjonen til bønnene, ja.
Jeg skal ikke si at jeg ikke forstår at bøndene har lyst til å ha inntektsøkning, men hvem har ikke lyst til det da? Nei, den der aksjonen der, den høres ganske mislykka ut i mine øyre da. Jeg skal ikke skjelle ut bønder for mye, for det at jeg har nå tross alt en bonde i familien, i det minste en bondekone i familien. Det som er problemet med bønder, det er vel først og fremst det at de aller fleste bønder, eller i hvert fall svært mange bønder, de stemmer Senterpartiet. Og Senterpartiet, det er noe av det verste som finnes i hele Norge. Ja, i kveld så skal vi ut og spise. Det kan være at jeg får tatt noen bilder og får presentert det i morgen, men det blir jo alt for sent hvis jeg skal ta med det i dagens blogg. Så det får vi se på i morgen. Vær i dag, det er ganske bra. Det ser ut til å gå mot katastrofevær i neste uke. Bare se på denne vedlagte værmeldingen. Hvis du synes at bildet på værmeldingen er litt lite, så ta også gå inn på YouTube på en kanal som heter Merida Live i ett ord. Merida Live. Da kan du se den i full skjerm. Det er et en eller annen konflikt som skjer med redigeringsprogrammet, som gjør at det bare blir en liten knytt midt på bildet. Vi snakkes i morgen. Værmelding for Merida 15. mai. Det ventes 33 grader og skyfritt i dag. I går var vi litt generte av en bris. Den har forsvunnet i dag. Det er litt skremmende å se langtidsvarslet. Se tirsdag og onsdag i neste uke. Det skal jo bli vintertemperaturer, og de truer til og med regn. Men i dag er det ikke mye regn i Spania. Det er ikke mye skyer heller. Heller ikke så veldig mye skyer i Danmark, men det ser ut som Rogaland kan ha problemer med solen i dag, dessverre. Temperaturene de er jo ikke høye i nord, sånn som dette kartet viser. Men altså, det mest skremmende som skal skje her, det er tirsdag i neste uke, da vi får 18 grader. Ja, mandagen også blir jo iskald bare med 24. Vi får håpe at det ikke slår til. Det hadde jo vært veldig tragisk og fått en omgang med vintertemperaturer nå midt i mai. Ha en riktig fin dag med ETV Merida. Vi har en prøvesending gående for ETV Merida på livestream. Det blir bedre etter hvert da, for at min gode venn Gabriel har lovt, men se her, 10 seere på en uannonsert prøvesending. Det er ikke dårlig altså. De som har lyst til å se den går inn på livestream-AETV-Merida. Der kan du se denne prøvesendingen. Ja, god morgen. Jeg tenkte jeg skulle lage en kaffeblogg i dag på trappen. Nydelig vær. Har det vært i et par dager nå. Voldsomt bråk det skulle være her da. Jeg må begynne om igjen.